Hvorfor skal folk stemme på Arbeiderpartiet? Det skal folk gjøre av for så vidt flere grunner. Men nå mener jeg og Arbeiderpartiet at det på høy tid å ta tilbake den politiske styringen av Larvik. Og det som ligger bak det med å ta tilbake en politisk styring, det jo at vi mener at det rett og slett for mye nå som delegert til rådmann. Det kan dreie seg om det meste inni forskjellige enhetene i kommunen. Det dreier seg om økonomi, altså bare det med økonomirapportering, hvor du får en rapport midtveis i året, og som skal til behandling da x antall uker etterpå, så betyr det i praksis at det veldig vanskelig å gjøre justeringer og korrigeringer i løpet av året. Du får en sånn veldig krampaktig sak på høsten. Eller hva vil Arbeiderpartiet satse og styrke her ute? Jeg for min del og Arbeiderpartiet, vi veldig klar over, vil kalle det vår primærnæring. Altså med betanke på jordsmonnet, klima, og vi kjenner godt til næringene her ute, kanskje spesielt av en landbruk, både grønnsaker, korn og alt rundt den biten her. I den grad vi greier å støtte oppunder den næringen, så gjør vi det. Men nå jo mye kan si, regelstyrt fra statlig hold, så det jo kanskje en begrensning. Men i alle fall i den grad vi klarer lokalt å støtte opp om den viktige næringen, så gjør vi det. Vi har mye hytter der ute. Vi har veldig mye campinggjester. Vi har glitrende campingnæring. Og kommer du til å hjelpe til de, så vi utvikler en litt mer? Ja, nei, du kan si... Det jo så mange, håper jeg, som kommer da, spesielt i sommerhalvåret, at det genererer jo masse kroner sånn sett til kommunen vår, selv om det også kan medføre noen utfordringer. Blant annet alle har jo krav på kan si, helsetjenester i den kommunen de oppholder seg i. Så jeg ser nok noen utfordringer, men jeg velger heller også å se det positivt i det, at de legger igjen såpass med kroner, at det for å kalle det en næring som vi fortsatt må ha. Men det klart, det bør jo for så vidt være i regulerte former. Og jeg jo en av de som mener at den unike kysten vår, den bør de fleste ta del i. Altså at allmennheten får glede og nytte av kysten vår. Hva synes du om den privatiseringen som har pågått siste året i strandsona vår? Ja, nei, det synes jeg for så vidt lite om. Jeg mener at, som jeg sier, vi skal ha mest mulig åpent for allmennheten. Og nå det jo sånn at vi har også programfestet nå at vi skal starte noe som heter stedsutvikling. Det klart, det jo folk selv i nærområdene som vet hvor skoen trykker. Vi har begynt prosessen, vi har hatt et flott framtidsverksted på Østerhalsen. Vi skal ta for oss alle, helt uavhengig av valgresultatet, så skal vi ta for oss alle tettstedene. Og her ute også, både Søndersrud, Helgerud og områdene rundt her, det jo bare ett sted. Men når valget over, hvem kan du samarbeide med? Da vil jeg aller først si at jeg kan samarbeide med de partiene som vil det beste for Larvik, og som har mest sammenfallende politikk med oss. Utgangspunktet så jo ikke noe hemmelig at jeg håper jo på nå et, om ikke et stort flertall, men i hvert fall at vi greier å danne noe rødgrønt. Og alt tyder vel på at vi får også støtte fra Venstre, sånn sett. Men jeg vil ikke utelukke noen. Jeg kjent for å håpe seg ville snakke med folk. Jeg respekterer folk og andre syn og holdninger. Så vi får se i så fall hva et valgresultat viser oss. Så jeg ikke uvillig til å snakke med andre. Et spørsmål som litt interessant, det byutvikling. Vi har nå to byer i den kommunen nå. Så et par bygdebyer. Ja. Hvor skal byen være? På Sanden, Torven, Norrbyen? Ja. Nei, der skal jeg gi deg et veldig godt og enkelt svar. Vi har, sånn sett, for å ta Larvik først da, eller ta Larvik. Der har vi et sentrum rundt Torvet, og etter min mening så er det sentrum. Vi må utvikle sentrum, det skal være liv i sentrum, og det ser vi også nå, at det skjer ganske mye arrangementer på Torvet. Og der med siste nå med Amfi, og vi ser forretningene, om ikke de blomstrer, så er de der.
Men det jo nettopp en sånn tosidig sak. Greier vi å skape liv og aktivitet I sentrum, så jo også det til nytte for handelsland. Så etter min mening, ja, vi skal ha sentrum der det nå. Jeg ønsker deg et godt valg. Jo, takk.